Stopp da. Stopp. James Earl Jones, Star Wars-fyren, og så videre. Ja, faen var han var i Star Wars da. Darth Vader, stemmen til Darth Vader. Var det ikke det? Jeg vet jo hva stemmen til Darth Vader. Nei. Jo, jo, jo. Ok, det finner vi ut når vi kommer inn. Ja. Attic til James Earl Jones. Ja, klar, ferdig, gå. Ja, greit. Er det mulig det? Ferdig. Nei, vi ikke spiller mer, ja. Hva faen?